desember 2009 drar en venngjeng på tur til grensetrakten i nærheten av Kongsvinger. Det som skal være en hyggelig avslutning på et slitsomt år, blir noe helt annet. Det står at de brant hekser her i middelalderen. Skogen bærer på mørk hemmelighet. Ja, men det kan være luft og vann da, overalt. Dette her er metanol, eller etanol. Kan det hende at vi ikke får et sted å sove i natt? Ja, det hadde ikke vært en mulighet. Det er noe gærent med folk. Alle har blitt satanister. Oi, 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 oi.